Jeg har vært interessert i modelljernbane siden jeg var 10 år. Det er lenge siden det. Da vi kjøpte hus i 1986, så vi visningen at et område i kjelleren var som skapt til en modelljernbane. Drømmen om et skikkelig modelljernbaneanlegg kunne realiseres. Måtte bare kjøpe huset først. Det gikk fort. Det tok mye lengre tid å bygge en jernbane. Jeg er fascinert av amerikanske jernbaner. Så det var helt klart at dette skulle bli en bane basert på et amerikansk miljø. Derfor har jeg blandet tog og bygninger fra flere tidsepoker. Så sånn sett er anlegget ren fantasi. Men du, verden så gøy det. Men først av alt måtte jeg lage planer for et anlegg som skulle passe akkurat inn i det området jeg hadde okkupert. Etter en del forsøk var en plan klar. Først måtte jeg lage en tegning av rammeverket for å se hva jeg trengte kjøpe av materialer. Og her er sporplanen, sånn som nesten også ble den endelige løsning. Jeg lagde også en modell i kit for å få et visst inntrykk av hvordan anlegget kom til å se ut i tre dimensjoner. Og her er rammeverket som jeg bygde, med kryssfurnermoduler der skinnene skulle ligge og der det skulle være veier og bebyggelse. Skinnene er det verdt å si et par ord om. Først legges malen for skinnene sånn som skinnene skal ligge. Så legges skinnestrengen inn i malen opp ned, og det påføres lynlim på undersiden av skinnene. Etterpå legges svillene på skinnestrengen og holdes på plass noen sekunder, og vips, så har vi en skinnelengde. Skiftesporene ble lagt på samme måte, med en egen mal. Svillene behandles med en slags mørk beis som faktisk lukter kreosot. Skinnestrengen maltes rustrød, og så legges det ballast mellom svillene for å få det realistisk. Og lave skinneprofiler får togene til å virke tyngre, sånn som i virkeligheten. For å kunne skifte spor elektrisk har jeg lagt et kontrollpanel der med hjelp av trykknapper kan skifte spor på sporvekslerne og slå av og på strømmen med f.eks. sidespor for å kunne parkere lokomotiver der. Denne transformatoren gir spenning til lokomotivene og elektromagnetene som styrer skiftesporene. Tilbake til byggearbeidene. Jeg lagde et rammeverk der det skulle være fjell og daler, og kledde dette med hønsenetting. Over nettingen lagde papir som var bløta i selvplanende masse. Jeg forsterket etterpå landskapet med gips, før jeg benyttet former med fjellstruktur for å støpe fjellformasjoner, sånne som dere ser til høyre i bildet. Senere i prosessen har jeg kledd fjellene med diverse materialer som skal illudere gras, trær og lignende. Noen av installasjonene er sjølagte. Denne brua limt sammen av små trelister. Brohoden er lagt av isopor med tynt lag gips, der steinmønsteret er rispet inn med skalpell og så malt. På samme måten er denne brua lagt. Isopor, gips og mye arbeid med å risse inn steinmønsteret. Denne tunnelinngangen er lagt av tynn kryssfiner og små trelister. Og her er et hus som er lagt av byggesett som er limt sammen og malt. Veldig detaljert. Dette huset er lagt fra grunnen av med materialer som veggplater, vinduer etc. som kan brukes til mange slags bygninger. Og detaljer som f.eks. en Coca-Cola-automat hører jo med. Vi er jo i USA. En annen del av et realistisk utseende er skinner som er dosert i svingene. En annen ting er f.eks. et sidespor som er fjernet, men svillene ligger igjen. Og her er en fyr som bare måtte så veldig. Og en annen kar som har fått litt for mye og sovnet utenfor baren. Han vet ikke at han snart blir tatt hånd om. Og rustne bølgeblikktak er vanlig i de fleste land, selv i Amerika. Og så til det som ruller på banen. Her er en modell av et damplokomotiv som ble brukt på midten av 1800-tallet. På dette anlegget er det fremdeles i drift. Her er et lokomotiv som er spesiallaget for å trekke tømmervogner på spor med krappe svinger. Og endelig et diesellokomotiv som er relativt moderne og fremdeles i drift i USA. Og her ser vi hvordan de amerikanske koblingene virker. Og så kan vi fortsette med en lille presentasjon av modelljernbanen. Nyt nå roen et eller annet lite sted i USA, en varm sommerdag, en eller annen gang, for en del år siden.